opp litt mer action for oss løpere, og noen blått i svingene, og litt mer kong i kasse, så det sånn det skal være. Ja, formen veldig rart, og ja, motbakken liker veldig godt, så jeg var veldig glad for at du ble motbakken i morgen, så jeg gleder meg veldig til denne helgen. Jeg vet at man har et forsprang, for det finnes noen lettvektere her, og det er mest redd for at det er noen profiskoler som skal slå meg. Det hadde vært moro å slå Petter da. Ja. Han er jo på start, så må nesten prøve å slå Petter. Nei, det er jo en ære. Hun er jo en av de beste motbakkeløperne i landet, verden som vi har, så hvis at hun slår meg, så er det en ære. Slår jeg hun, så er det jævla kjipt for hun. Du begynner å slå Marit sånn regelmessig nå i vinter, hadde du tenkt det? Det er vanskelig å slå den dama der. Hun er jo råest av alle, men jeg håper jo på det. Fin gjennomkjøring, i alle fall her i Tour de Trøndelag. Ja, fin gjennomkjøring før vi drar på høyden på tirsdag. Det er bra! Applaus til Heidi Weng, som er helt overlegen i dameklassen, altså!